i natt. Ifølge vittner kjørte to personer fra åstedet på motorsykkel. Politiet vil ikke si hvor mange penger ranerne fikk med seg. Det er andre gang på en drøy uke at denne filialen ble utsatt for ran, og nå vil Nordea legge det ned. Nordea har besluttet å legge ned filialen her på Årvoll. Den beslutningen ble tatt før det siste sprengningen av minibanken i natt. Etter, er ran av banker et stort problem for dere i Nordea? Det er klart vi bruker mye ressurser på sikkerhet, men heldigvis har vi sett at ranstatistikken har bedret seg. Det har blitt færre ran de siste par-tre årene. Kjøttene og